3-0 over Kristiansund. Hvor fornøyd er du med det, og hva er det? Jo, det skal vi være veldig godt fornøyd med. Det er et lag som vi spilte 2x0-0 mot i fjor i serien, da, så det er vanskelig å bryte ned. Så det var positivt. Vi fikk skåret mål, og vi fikk noen sjanser til, så vi kunne ha skåret litt flere mål. Hvilken type svar fikk du fra kampen her som vi skal ta med oss videre? Det at vi fremdeles er bunnsolide defensivt, at vi har veldig stor trygghet i laget vårt defensivt. Og så fikk vi også vist at vi kan skape noe offensivt når vi kommer ut på stort Lerkendal og har bredde på spillet vårt. Og mange fine mål, og det skal vi sette pris på. Mange fine mål, og det er bare en treningskamp, men Stefano Vecchia og Kristoffer Zachariassen kom i gang med skåringskontoen sin. Hvor viktig er det å få i gang poengplukkere? Ja, det er jo viktig, og vi skulle hatt i gang Rasmus også fra et par forsøk på slutten her, så kunne gi et skåring. Så det er jo dem som må gå foran og skåre målet, så i dag når ikke de nå skårer, så må andre gjøre det. Og hvor viktig er det, og da, spesielt på slutten her, da vi leder 3-0 og ikke blir nonchalant og gjør det ordentlig defensivt, for det vet jeg at du setter trykk på. Ja, altså, vi vil gjerne spille til 0 hver gang, og når vi leder 3-0 så skal vi bare spille kampen av og ta med oss det inn og vinne kampen. Og til slutt da, hva gjør vi nå inn mot Ranheim som er siste treningskamp? Det er jo den første kunstgresskampen i år. Ja, det blir finpuss av det frem til søndagen, også, som det er siste kamp, og så er det seriestart.